Okay, da skal jeg snakke kort om nakkerosetten. Den består av fire muskler, to rette og to en skrå. En øvre skrå og en nedre skrå. Med andre ord en musculus oblicus capitis superior og en musculus oblicus capitis inferior. De to rette forekommer ikke i superio inferio, men heller i minor og major. De har en musculus... Rectus capitis minor, Og tilsvarende på den andre siden. Til sammen utgjør nakkeroppsetten et slags sensorisk organ i det at de justerer hodets stilling.